President, spørsmålet lyder som følger. Kosmos et infrastrukturprosjekt der målsettingen å utplassere havobservatorier utenfor Vesterålen og Svalbard. Bak prosjektet står blant annet universitetene i Tromsø, Bergen og Oslo, samt SINTEF og Havforskningsinstituttet. Kosmos blir et stort, høyteknologisk og vitenskapelig prosjekt som vil befeste Norges posisjon som ledende land innen havforskning og havbunnsekspertise. Søknader og midler til behandling i Forskningsrådet. Vil statsråden medvirke til at prosjektet Kosmos kan realiseres? Statsråd Aasland. President, jeg enig med representanten Warloe i at det viktig å ivareta Norges sterke posisjon som havforskningsnasjon. Jeg tror samtidig at representanten enig med meg i at det viktig å ivareta skillet mellom politikk og vitenskap. Regjering og storting har etablert en egen ordning for finansiering av forskningsinfrastruktur. 280 millioner kroner fra avkastningen av Forskningsfondet øremerket til utstyr og fordeles av Forskningsrådet etter søknad. I første runde vurderes søknadene bare ut fra vitenskapelig kvalitet av internasjonale eksperter. I andre runde vurderes søknadene som vitenskapelig gode nok ut fra nasjonal strategisk betydning i tillegg. Det også etablert et nasjonalt veikart for forskningsinfrastruktur for kvalitetssikrede investeringsklare prosjekter. Som representanten sier, har Kosmos-konsortiet en søknad inne hos Forskningsrådet om støtte til sitt prosjekt. Vi som politikere skal ikke blande oss inn i Forskningsrådets kvalitetsvurdering av søknader. Når søknadsbehandlingen over, vil vi få svar på om prosjektet vurdert til å være så godt at det får tildeling fra infrastrukturordningen allerede i år. Alternativt kan vi få til svar at prosjektet vurdert å holde så høy kvalitet at det kommer inn på det norske veikartet for forskningsinfrastruktur som investeringsklart prosjekt, men at Forskningsrådet ikke kan prioritere tildeling innenfor rammen av årets budsjett. Sjansen også til stede for at prosjektet blir vurdert og har kvalitative mangler, som gjør at konsortiet blir bedt om å komme tilbake med ny og forbedret søknad ved neste utlysing. Nå kan jeg altså ikke si noe mer om Kosmos-prosjektet spesielt. Det jeg imidlertid kan si noe om Kosmos og tilsvarende prosjekter generelt. Kosmos nemlig et eksempel på norske infrastrukturprosjekter som også potensielle norske noder i såkalte distribuerte infrastrukturer på det europeiske veikartet for forskningsinfrastruktur. Og deltagelsen i dette europeiske samarbeidet, ESFRI, av stor betydning for Norge som forskningsnasjon. ESFRI-samarbeidet vil gi norske forskere tilgang til den beste infrastrukturen i Europa, og det vil gi utenlandske forskere tilgang til infrastruktur i Norge med de muligheter det vil innebære for økt internasjonalisering av norsk forskning. På ESFRIs oppdaterte veikart står det nå 38 infrastrukturprosjekter som så store at de krever samarbeid mellom landene i Europa. Norge eller har vært med i den forberedende fasen for 21 av disse prosjektene. Bortsett fra den planlagte nøytronstrålingskilden i Lund, European Spallation Source, alle prosjektene der Norge representert såkalte distribuerte infrastrukturer. Det vil si infrastrukturer der det planlegges samarbeid om et felles europeisk hovedkvarter som administrerer fellesfunksjoner og tilgang til infrastruktur på vegne av en rekke nasjonale noder, som igjen åpnes opp og gjøres tilgjengelig for de beste forskere i Europa gjennom en felles portal. President, jeg noe overrasket over at Høyre gjennom å stille dette spørsmålet ønsker at statsråden skal gå aktivt inn i en søknad som til behandling hos Norges forskningsråd. Det veldig vanskelig å forstå hvorfor man etterlyser direkte politiske inngrep på et prosjekt som Norges forskningsråd har fått ansvar for å behandle. Jeg har full tillit til at Forskningsrådet sørger for en solid vurdering av dette prosjektets kvalitet. Representanten Warloe til oppfølging. Ja, takk, president. Jeg takker statsråden for svaret, selv om hun kanskje gikk langt i å problematisere at et parti stiller et spørsmål som dette. Jeg har naturligvis og Høyre har full tillit til Forskningsrådets vurderingsevne av denne type prosjekter, men det jo likevel grunn til å ta saken opp her, etter min oppfatning, fordi Forskningsrådet har, som også statsråden sa, et relativt begrenset beløp til disposisjon. 280 millioner kroner det beløpet som fremgår av budsjettet for 2011 til investeringer i forskningsinfrastruktur. Kosmos-prosjektet alene har en søknad inne på 188 millioner, og det ganske åpenbart at da vil midlene sannsynligvis ikke kunne strekke til. Og etter min oppfatning dette et såpass viktig prosjekt strategisk sett for Norge som havnasjon, at det dermed kan være aktuelt også for statsråden og departementet å engasjere seg i saken. Statsråd Aasland.
President, jeg er fremdeles overrasket over at representanten fra Høyre mener at statsråden skal blande seg inn i de faglige prioriteringene som Forskningsrådet gjør. Nå sitter man altså og skaffer seg en faglig oversikt over dette prosjektet i konkurranse med konsortier innenfor medisin, klinisk forskning, bioinformatikk, klimaovervåkning, språk og sosiale data, bare for å nevne noen andre av de som konkurrerer om disse midlene. Det er selvfølgelig min oppgave å sørge for at det er tilstrekkelige midler, og at vi bevilger med forskningsmidler, sånn at vi kan gjøre disse viktige prosjektene. Men det er ikke min oppgave å prioritere på et faglig grunnlag innenfor de prosjektene som Forskningsrådet har til vurdering. Så der er jeg dypt uenig med representanten som mener at jeg skal gripe inn i denne prosessen. Det kommer jeg ikke til å gjøre. Representanten Warloe til tilleggsspørsmål. President, jeg har ikke spurt om statsråden kan blande seg inn i Forskningsrådets faglige vurdering av dette prosjektet, men om hun, dersom Forskningsrådet da gir en positiv anbefaling av prosjektet, kan også medvirke til at det kan realiseres, for etter min oppfatning er det ganske åpenbart at dette prosjektet er viktig for Norge av mange grunner. Vi har forutsetningene for å kunne realisere det. Det kan bli en del av et europeisk større prosjekt, og det vil sannsynligvis være behov for politisk pådrift i forhold til også samarbeid med andre land. Jeg kan nevne for statsråden at det ble avholdt et seminar i forrige uke i Bergen om dette prosjektet, hvor også representanter for det tyske forskningsministeriet var til stede og uttalte seg svært positivt. Nå vet jeg at statsråden skal møte sin tyske kollega i Berlin 12. mai, og det kunne være interessant om dette temaet kunne tas opp som et mulig tysk-norsk samarbeidsprosjekt. Statsråd Aasland. President, det finnes ganske mange prosjekter som min tyske kollega synes er viktig, og som jeg også synes er viktig i vårt samarbeid. Jeg vil blant annet nevne diverse aktivitet på Svalbard, som også går utover dette her. Det ville være ganske underlig hvis jeg skulle gripe inn i den prioriteringen som Forskningsrådet her skal gjøre, for å eventuelt å få fram et prosjekt som noen da anser som viktigere enn for eksempel tilsvarende konsortiebaserte prosjekter innenfor medisin, bioinformatikk og så videre. Det er helt umulig å vite hva som er det viktigste her når man er ute etter en faglig vurdering for å se hvordan kvaliteten på et prosjekt er. Så jeg vil ta avstand fra den måten å gripe inn i Forskningsrådets prioriteringer på, men jeg vil selvfølgelig hele tiden arbeide for at vi får utvidete og økte rammer til forskning, slik at vi kan få plass til flere prosjekter som er viktige for Norge. Vi har en god bevilgning i dag på 280 millioner kroner til infrastruktur. Den har vi også kjempet fram. Jeg synes den er ganske viktig, og jeg håper at vi kan bruke den på en god måte, men jeg vil ikke gripe inn for å prioritere ett spesielt prosjekt.